klar. Og så er vi klart. Gjør det. Lykke til. Ok, det her ikke mitt fag, men jeg skal likevel rappe om en veldig mettelig dag. Jeg var på vei til bakkebrygge, følte meg ganske trygg, men på veien så jeg kiste. For øvrig ganske stygg, jeg tenkte, hva kan jeg her være? Er det bonnekølle, kan det rost eller bare klær? Det var bare klær. Men ikke kosmisk klær, for det viser seg å være inspirert av en svært familiær atmosfær. En, så liten. Jeg fikk en inst. Sånn da. Der! Jeg som er så flink til å treffe på blink skal vise seg å bli ukelt som et selveste lim. Ut med sverdet er jeg klar for en tyr. Prinsessa skal tro min helse av en sin krølla fyr. Men veien er lang, og teisen er jo litt rang, så jeg må hive meg rundt. Ha noe med en gang. Jeg tok bein og fann, snudde over noen skatt. Prøv meg som skubi, det er så trerupis. Dette er trerupis, hva skal jeg med dem? Nå skal jeg forklare, jeg gjerne tre fram. Men en mann dukket opp med et veldig lurt blikk. Han sa, I would like to show you mine. Got some good things for sale, stranger! Han er jo for at hele dagen spiller inn da. Fire stykk. Fire stykk? Ja. Men den er jo fem. Han er fargeblind. Ja, men nei, ikke. Går jeg til denne... Sånn. Excellent choice! Jeg ble ikke kloke skia mann mot stikk, så jeg gikk inn i barn for å kjøpe meg noe drikk. La plutselig merke til en mystisk skikkelse som peket på meg og rakk i av grønne finger. Her var det til meg. Hva har jeg gjort da? Han rakte finger til og sa, Nei, da var det trus av noe. Det var droppen! Jeg skal sende deg i fangst, eller du skal mest håpen. Ta opp ditt våpen! Med mine magiske missiler fra mitt magiske arsenal, du blir akkurat passet hva du skal sette. Ta meg ro, men jeg stopper deg nå. Før vi starter kampen må jeg smekte med min sko. Ikke spør, det er min kamprutine. Alternativet er at du og jeg står og griner. Nok snikk, snakk, bare begynner bak. Du skal på første tog, det her løter drittsøk. Gnista fyk, øra begynner å ryk. Det her er blodig alvor, det er ikke noe lei. Jeg tepper fem sorte manner for å spanne drillianer. Med dekken min var bare så godt å spare igår. Mann har svarte mange meter, var litt begrenset. Så jeg begynte å ensa mine emner, har jeg grenset. Men plutselig, vært av verdens beste kort. Og da var det gjort. Mette, du er fin, du er bare